Det kan vel være for din del at det spørsmålet du har fått flest ganger I det siste skal du spille spiss nå? Etter at Marit Klausen da litt overraskende gikk til Kolbotn? Ja, det den posisjonen jeg gir meg å kjempe om I år, og det veldig positivt for min del. Så jeg glemmer til det. Ja, Lisa Marie, jeg gleder meg også til å se deg mer som den frontspissen. Da. Det har vært litt uvant å se deg ute på siden, selv om du har vært flink til å fylle opp I boks og skort litt mål. Så jeg får med at du får litt mer sentral rolle I Rosenborg neste år også. Tenker du det samme selv, eller? Ja, hyggelig å høre. Jeg ønsker det, og jeg trives jo kjempegodt I boks. Og håper jeg kan komme meg mer inn der og jobbe I boks der jeg trives aller best. Så ser veldig frem imot det, og fortsetter å utvikle meg I den rollen da.